Det er jo slik med livene våre at får vi være på plass i livene der Gud har kalt oss, og har Gud bestilt noe, så betaler han for det. Det gjør han. Selv om du må ta steg i to, fordi at kassa på Rich Nation var omtrent tom, og vi måtte ut med 100 000-vis av kroner. Men Gud forsørger oss. Det har han gjort alltid, og jeg bare kjente en trygghet i de tingene. Så vi er glad for vi har en god far, og at han ser til oss, ser til deg og til meg. Det er ikke grenser hva Gud kan bruke et menneske til. Den grensen setter vi. Og en menighet i vekst, det er at de troende i menigheten vokser. I kjærlighet, i tro, og vil utvikle oss. Og bli glad i Guds ord, det er jo det som er nøkkelen. For blir vi glad i Guds ord, så blir vi glad i Gud. Ja. Og han er rik nok, er han det? Den eneste på denne jorda som har sagt han er rik nok, så er han rik nok for alle som påkaller han. Når vi begynner å tro på det, og begynner å erfare at møteliv, det er noe, men det er det daglige livet vårt. Det er jo der testen vår står. Å få leve med Gud og kjenne det at han er en god far. Det er viktig. Og at man lærer seg å bruke tiden sin, og hva man ser og hører på en rett måte. Men vi er kommet til kapittel 3, jeg tror Margot var innom der sist. Og i kapittel 3, så er det er jo kraftig undervisning hele tiden der. Og skal vi lese? Slangen står det i kapittel 3 i første Mosebok. I Genesis-begynnelsen. Altså, jeg har sagt det før, det er en av de mest interessante bøker vi har i hele Bibelen. Der finner du mye av evangeliet. Slangen var listigere enn noe annet dyr Herren Gud hadde gjort på marken. Han sa til kvinnen, har Gud virkelig sagt, dere skal ikke spise av noe i haven? Men kvinnen svarte slangen, vi kan spise frukten av trærne i haven, men frukten på treet som er midt i haven, har Gud sagt, det skal ikke spise av den, og ikke røre den, eller skal dere dø. Det var Eva som svarte. Det er jo merkelig, hvor var Adam? Han sov. Han skulle jo passe på kona si. Den som har mest, det er jo mannen som egentlig skal få lov til å være med og passe på kona. Kona må passe på mannen. Men det er veldig viktig. Det er viktig. Så Adam sov, han hadde en god kvelds- eller formiddagslur, ikke vet jeg. Jeg vet ikke, tror du de sov i paradis? Det bør ikke svare meg nå. Ja, jo, men det er ikke sikkert de sov om natta. Fordi de elsket Guds nærvær. Det var jo ikke synd enda kommet inn, ikke sant? Nei, Adam og Eva levde syndfri. Ja. Men da sa slangen til kvinnen, dere skal slett ikke dø, for Gud vet at på den dagen dere spiser av det, vil øynene deres bli åpnet, dere vil bli slik som Gud og kjenne godt og ondt. Disse tre tingene der er hovedsentra til all fristelse fra djevelen i dag. Han har ikke forandret seg. Gud er ny hver dag. Han presenterer seg som den jeg er, altså evig presens. Han er ny, han er i går, han er i dag, den samme ja til evig tid. Han er uforanderlig, halleluja. Alt annet forandrer seg, men ikke Gud, halleluja. Og så vil han forandre oss, det vil si forny oss, friske, raske, spenstige. Da kvinnen så tre var godt å spise av, at det var en lyst for øynene, og et tre til begjær, siden det kunne gi forstand, tok han frukten og spiste. Hun ga også sin mann, som var hos henne, og han åt. Da ble begge øynene åpnet, og de skjønte at de var nakne.
De flettet sammen fikenblad og dekket seg nedentil. Da hørte de lyden av Herren som gikk omkring i haven på den svale tiden om dagen, og Adam og hans kone gjemte seg for Herren Guds ansikt mellom trærne i haven. Er ikke det typisk? Når det er kommet synd og dårlig samvittighet, så gjemmer vi oss. Vi blir borte fra fellesskapet, og det er noe som går gradvis, og så gjemmer vi bort i vår egen tankeverden og i vår egen verden. Ja. Og da står det videre i vers 9, da kalte Herren Gud på Adam og spurte ham, hvor er du? Han svarte, jeg hørte stemmen din i haven, og jeg ble redd fordi jeg var naken, så gjemte jeg meg. Du vet jo, de elsket jo Guds samvær før fallet, og de elsket når Gud kom til dem og var sammen med dem. Du kan jo tenke deg, det er vanskelig for oss å fatte det, men da vi har kjent noe av Guds nærvær, og enkelte ganger kan vi merke noe av Guds herlighet, så forstår vi hvordan de levde. Da sa han, hvem har fortalt deg at du er naken? Har du spist av det treet som jeg forbød deg å spise av? Da sa Adam, kvinnen som ga meg å være sammen med, hun ga meg av treet, og jeg spiste. Typisk, mannen skylder på kvinnen. Skam deg. Ja, hvem snakker jeg til? Herren Gud sa til kvinnen, hva er det du har gjort? Kvinnen sa, slangen forførte meg, og jeg spiste. Så sa Herren Gud til slangen, fordi du har gjort dette, skal du være forbannet, framfor alt tre, framfor hvert dyr på marken, på buken skal du krype, og støv skal du ete alle ditt livs dager. Jeg setter fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din ett og hennes ett. Han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans egg. Til kvinnen sa han, jeg skal gjøre ditt strev meget stort i ditt svangerskap. Med smerte skal du føde ham. Din lyst skal stå til mannen, men han skal råde over deg. Til Adam sa han, fordi du fulgte din kones stemme og spiste av treet som jeg ga deg bud om, og sa, du skal ikke spise av det, så skal jorden være forbannet for din skyld. Med smerte skal du spise av den alle ditt livs dager. Torner og tister skal den la vokse opp for deg, og du skal spise av markens vekster. Ditt ansikt svet skal du spise ditt brød, inntil du vender tilbake til jorden, for av den er du tatt, for støv er du, og til støv skal du vende tilbake. Adam ble jo formet av jord. Adam betyr rød jord, og han ble formet av rød jord. Og Gud bygde da Adam. Men Eva, som vi har lest om før, hun ble tatt av ribbenene til mannen, og så bygde han en kvinne. Han bygger sin menighet, og han bygger den ut av mannens fullbrakte verk på Kolgata. Dere er med? Adam kalte sin kone Eva, som betyr livets mor, liv eller levende, for hun ble mor til alle som lever. Hvem er det som er mora vår? Eva. Alle vi her kommer fra Eva. Alle, kan du tenke deg? Det blir jo interessant å møte henne da. Hun er tipp, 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 og enda mer tipp. Tipp i 30. Jeg vet ikke. Men Margot har undervist meg hva du har sagt, at alle Ja, kom her og si dette, for dette er litt interessant. Ja, for jeg hørte det på TV, og da er det sant. Men det var en vitenskapsmann som sa at de hadde oppdaget at enhver kvinne er det jo X-kromosom, ikke sant? Og i enhver kvinnes X-kromosom kan spores ned til én kvinne, og Y-kromosomet i enhver mann kan spores ned til én mann. Så jeg satt hjemme alene på, og hørte på og bare jublet, altså. Ja. For det bare stadfester jo hvem jeg er kommet fra. Ja.
De sa ikke det at du har blitt tatt fra mitt ribben. De sa ikke det. Men det var, de har vært noe kjøtt på. Ja, de måtte det. For hun har kjøtt av mitt kjøtt og ben av mine ben, ikke sant? Så ja. Interessant. Som det står her, altså, for hun ble mor til alt som lever. Er vi snart ute av dette interessante kapitlet som vi skal se litt mer på. Herren, står det, Gud lagde kjortler av skinn til Adam og hans kone, og han kledde dem. Så sa Herren Gud, se, mennesket er blitt som en av oss, til å kjenne godt og ondt. Bare han nå ikke rekker ut hånden og eter av livets tre, så han lever evig, kan du tenke deg. Derfor sendte Herren Gud ham ut av Edens have for å dyrke den jorden som selv var tatt av. Så drev han mennesket ut, og han satte kjeruber øst for Edens have, og en flammende sverd som svingte i alle retninger, for å vokte veien til livets tre. Takk, Herre, at åpenbaringens ånd og troens ånd får lov til å befrukte vår ånd og vår sjel denne ettermiddagen. Amen. Amen. Altså, djevelen, det hadde foregått et fall, ikke sant, i himmelen. Og fallet var nemlig det at Lucifer, han var ikke fornøyd med sin posisjon. Han var, det ser ut som det er tre kjeruber som er av spesielt autoritet. Det er Mikael og Gabriel og Lucifer. Men Lucifer ville bli Gud lik. Så han ble i opposisjon, så Gud måtte rense ut, for han ville ikke bøye seg, og han ble kastet ut med en tredjedel av englene som støttet Lucifer, som ble demoner. Og i den verdenen der, den demoniske verdenen, så er det de som har høyere autoritet, mindre og mindre. Det leser om i Efeserbrevet 6. Og så ser vi det at det ser ut som at det er enkelte av disse storenglene som er satt over til å styre nasjonene. Dere må huske på det, at det er denne verdens Gud, djevelen, som styrer verden. Hvor langt styrer han? Inntil den kristne og Guds menighet reiser seg. Djevelen har ett problem, det er de som er troende. Det er bare en måte å seire over mørket på, det er å være lys. Og lys er alltid sterkere. Og derfor må vi være fylt av den hellige ånd, ikke sant? Og det er klart, det kommer et oppgjør, og det kommer også en dag hvor det kommer en ny himmel og en ny jord. Men han er veldig virksom, strategisk, og det han er ute etter, det er å tale til både deg og meg hver dag. Hva bruker vi øynene og ørene våre til? Ja, denne verdens Gud, altså nå er det jo så enormt mye problemer, og vi kan bli de som blir tatt av det, ikke det at vi fornekter problemene, men det er en som er større. Vi har et annet budskap. Vi må jo for all del ha et annet budskap. Halleluja, det er en som er større. Og jeg lurer på om den krigen som er nå, det er en fase. Jeg har jobbet i Midtøsten neste år, i 30 år, og jeg reiste til Israel for over 50 år tilbake. Og all den gangen jeg har reist til Israel og jobbet blant araberne og muslimene, så har jeg tenkt, når er det krigen kommer? Men dette tror jeg bare er første fase, og så blir det, tror jeg, det nå sier jeg bare fra det jeg tenker, en kortvarig fred, og så kommer død, og så kommer det undergang. Ja. Så, og når du leser Bibelen, så er det jo utrolig til kriger og vanskeligheter som kommer. Men vi har ingen, hør hva jeg sier, vi har ingenting å frykte når vi bygger på Guds rike. For vi er plassert i et rike som ikke kjenner til nederlag. Aldri lidd et eneste nederlag i Guds rike, og følger vi Guds rikets prinsipper, så vokser vi, og vi får vokse i tro og kraft og kjærlighet. Mens de andre frykter, så kan vi så si, frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig omkring, for jeg er jo din Gud. Jeg styrker deg, og jeg hjelper deg, og jeg holder deg oppe ved min rettferds høyre hånd. For frykt melder seg hos alle, bekymring
Og dypere sett så kommer depresjon. Det er en triologi som er veldig undergravende. Men vi kan rydde opp, for de banker på og sier, det ugraset der har du seiret over, Jesus, du bor i meg, så jeg bryter det, og så tar vi tak i dette at vi er sammen med Gud i bønn og tilbedelse. Så jeg kjenner jo det som er styrken i hverdagen, det er at jeg kjenner hans nærvær når jeg er sammen med han i bønn. Og en annen side i nærværet er at vi også arbeider med å være en forbeder på mennesker og hjelper dem. Og da må man ha tid, og det er den viktigste tiden du og jeg har i vårt liv, det er i forbønnens og samfunn med Jesus alene. Og når vi kommer sammen da, så er vi oppbygget, vi, og så kan vi hjelpe de som har det vanskelig. Amen. Men Gud, han, eller Jesus sier i Johannes 10:10, djevelen er kommet bare for å stjele, myrde, ødelegge. Men jeg har kommet for at dere skal ha liv og overflod. Er ikke det fint? Amen. Liv og overflod. Og det han setter ut på, som vi lever i dag, det er en katastrofe i Kristi kropp. For eksempel, for å se, vi må bare skulle begynne å be for dem. Biskopene våre har et budskap som hører folket vil. Og mange andre i forkynnelse har, hva sier han, både deg og meg, har Gud virkelig sagt? Er det virkelig slik? Er det virkelig slik at Gud vil at alle skal bli frelst? Ja, det er kommet opp nå når man har spurt biskopene, hvis dere følger litt med, som skal bli biskop i Oslo. Da var det to som falt til siden der. Ja, kan du tenke deg? Det er jo derfor man står og lever for Gud, for at mennesker skal bli frelst. Ja. Vil Gud at alle mennesker skal bli helbredet? Vil Gud fremgang og seier og vekkelse for sin menighet? Vil han at mine barn, barnebarn og oldebarn skal bli frelst? Ja, det kan da ikke være riktig det. Han kan da vel ikke, det er jo så mange som er syke, og det er så mange som har det vondt. Kan da ikke være riktig det? Er det virkelig slik? Har Gud virkelig sagt? Ja, han har sagt at ved dine sår har vi fått legedom. Halleluja! Og jeg skammer meg ikke ved evangeliet, for det er Guds kraft til frelse. Men han kommer på en sånn slangens vis. Er det slik at jeg kan få lov til å leve i seier? Er det slik at der jeg er svak? For skjønner du, vi som er her i dag, vi har svakheter i vår personlighet. Og hvis du ikke klarer å fange inn noe av det, og være ærlig, så kan Gud ta seg av det. Du klarer ikke å operere det selv, men du må bli ærlig og være så mye i Guds nærhet. Og da får Kristi karakter vokse i oss, åndens frukt, som er kjærlighet. Husk Moses, som hadde 40 år og fikk den beste utdannelse og var prins i Egypt. Han måtte gå 40 år i ørkenen for å bli ingenting igjen. Og hadde ikke han da blitt ingentingen, han som var en morder, så hadde Israel omkommet, men Gud ville ha bygget ut fra han. Men da sto Moses opp, og han hadde jo kjærlighet. Fordi at det som menighetene trenger mest av, det er fedre og mødre. Ikke opptatt med virksomhet, men med mennesker som trenger hjelp. Og det er mange av dere her som har et hjerte for mennesker til å hjelpe, styrke, besøke. Det er det som de aller fleste vi er satt til. Det er faktisk slik at det ble tatt en statistikk i menigheter når det gjelder gaver og nådegaver. Og de fleste, over 30%, hadde en barmhjertighetstjeneste. Ja. Og hva er barmhjertighet? Guds hjertelag til mennesket. Halleluja! Som jeg trenger mer av, som du trenger mer av. Halleluja. Så det at menighet som vokser, vokser i kjærlighet til å ta omsorg for de svake, de syke, og samtidig be for dem og føre dem videre. Men gi dem det beste av alt, Guds ord. Har Gud virkelig sagt? Ja, han har sagt at i de siste dager vil jeg utgyde min ånd over alt kjød. Og hva har han sagt om Israel, for eksempel? Kan du jo tenke deg hvilket frafall det er fra Guds ord når jeg tenker på jødefolket? Ja, nei, det er som vanlige mennesker. De,
Jesus vokste opp der. Men vet du, Gud, når du leser Bibelen, han gav dem det landet. Fantastisk. Gud gav grensene, og det blir spennende videre. Men nøkkelen i dag, det er at de er jo så, nå er de skikkelig utfordret også. Men det er lite populært det jeg sier nå, men Netanyahu, han har forstått følgende. Gir vi oss nå når det gjelder Hamas, gir vi oss nå når det gjelder Hizbollah, så har vi de samme problemene om og om igjen, om vi får våpenhvile om noen år. Ja. Og det er smertefullt. Hadde ikke jeg vært frelst og sett alle de bildene som vi ser fra krigen i Gaza, og all den forferdelse og at Israel liksom svarer med et skikkelig trøkk, så har jeg tenkt, de må jo være litt gale, de der jødene, altså. Det forstår meg ikke på dem. Tenk, sett deg inn i situasjonen selv. Men gjennom at jeg har fått nåde og lys i Guds ord, så ser jeg det at Gud har jo gitt alt med verdier i mitt liv fra den nasjonen. Det er mye synd og vanskeligheter i Israel, men Gud har kalt dem. Akkurat som han har kalt menigheten, og så kaller sine tjenere til å bygge opp hans verk for at djevelen skal få mindre og mindre makt, helt til han blir satt på plass. Halleluja. Golgata-seieren er enorm. Han har sagt, men hva gjorde Eva? Hun åpnet sinnet sitt. Det er i kampen her, ikke sant? Åpnet sinnet sitt for tvil. Og hun visste, hun svarte djevelen og sa det at hvis jeg spiser av det treet der, så skal vi dø. Men du har sikkert resonert over det. Hvorfor hadde Gud satt et tre i haven? Det var det eneste i den der nydelige paradiset som de ikke kunne spise av. Jo, det forstår vi. Han hadde satt det der, for ellers hadde de ikke hatt noe valg. Mennesket har fri vilje til å tjene Gud. Han har gitt oss frelse. Altså når seieren var på Golgata, så betalte han synderegningen til alle mennesker. Alle mennesker er frelst og tilgitt, men de må høre og ta imot, og så tjene han. Ikke sant? Og derfor er det at vi driver misjon. Derfor anstrenger vi oss, og vi strekker oss etter det som er foran. Tenk på at Paulus sa det, ikke at de allerede har grepet det. Tenk om vi har den riktige holdningen, eller at jeg forstår alt, men jeg strekker meg, halleluja, etter det som er foran. Er ikke det bra? Amen. Da blir det nye bakkerekorder. Og da blir det nye problemer, men det blir mye forløsning og mye kjærlighet og erfaring at han er den seirende. Jepp. Har Gud virkelig sagt? Men da hadde han vært våken der da, og Adam hadde vært med, for hvor er Adam? Jeg spør det, seriøst. Ja, han stod på siden. Amen. Han har sagt. Og du kan jo bare tenke litt logisk igjen. Når menigheten ble startet kraftfullt i Jerusalem, ja, det var jo slik en punkstart, og ingen av oss hadde hatt fantasi til å starte. For vi hadde sagt, vi kommer jo til å skremme hele Jerusalem, og ingen ville jo komme på møte en gang til hvis man skal starte slik. Kom et veldig vær, og med ild og tunger og tungetale. Det var jo skrekken for noen kristne i dag, tror du det? Men Gud gjorde det. Amen. Halleluja, så bra. Ingen komité var, han hadde sin egen komité, Gud. Jeg gjør det, sa han, og det trenger dem. Og det trengte de, og det trenger vi. Og det er derfor er det, jeg synes det er å reflektere litt, og meditere over at menigheten her er 90 år, det er jo veldig bra da. For nå er vi i den tiden at vi har tro, så vi kan føde like som Sara. Hvor gammel var Sara når han fødte Isak? Det var 90, ja. Det var umulig, var det det? Ja. Men ved tro er alt mulig. Og det er bare en måte å leve som kristen, det er i tro. Men det vi detter ned på det menneskelige, og vi tenker menneskelig, og vi handler menneskelig. Og vi drar menigheten ned på det menneskelige planet, og da styrer vi selv,
men ved tro så forløses det. Amen. Så får vi se hans kraft og nåde i våre liv, i hverdag, i fest, i motgang, når vi gråter og når vi ler. Det var det første, og vi kunne ha gått der videre. Men derfor må jeg passe på sinnet mitt, og du også. Og spesielt som leder, du blir jo så utsatt og trøkka fra mange mennesker, altså. At man ikke bruker knyttneven, men i stedet får lov til å la Guds kjærlighet som kan begynne å be for hver og en. Amen. Og da står det, det neste punktet, er når det gjaldt fristelser av disse tre. Det står i vers 4. Da sa slangen til kvinnen, dere skal slett ikke dø. Og det er jo en debatt som har vært oppe i lang tid, og nå kommer den igjen, altså. Det finnes ikke noe helvete. Det finnes ikke fortapelse. Men ja, altså, og så hører man noen på forskjellige forkynnere og får inn. Men hvorfor ikke gå til Guds ord, da? Jeg har jo et eksempel fra mitt eget liv. Altså, jeg er den første i min familie som er tronestøpt og pinsevenn. Og etter at jeg ble født på ny, så hadde jeg enda, jeg var bare noen uker gammel, og så jeg dåp for første gang, og da lo jeg. Ikke, det var ikke noe håndelig latter, men jeg syntes det var så komisk at de drev og dukket, noe var hvit og dukket. Jeg hadde aldri sett det, jeg hadde aldri hørt om det, kan du tenke deg. Og så leve opp i Norge. Altså, saken er jo den at den største bevegelsen i dag innen kristenverdenen, det er jo pinseretningen. Det er en 600 millioner, amen, og de finnes i overalt, fra katolikker, presbyterianere, adventister, som er fylt med den hellige ånd og taler i tunger, amen. Men jeg lånte meg i bibelbok, jeg var en nyfødt barn, og leste gjennom alt som sto om dåp. Jeg var overbevist med det samme. Ja. Skriften fortalte meg at de som kom til tro lot seg døpe. Ikke og døpte meg med en gang. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg var ikke lydig. Men så kom Gud igjen. Og som jeg har sagt før til dere, så dro jeg ned en dag til pastor Ekholm og sa at nå skal jeg døpe meg, og han var jo selvsagt glad for det. Da gjør vi det på søndag, sa han. Nei, det gjør vi ikke, sa jeg. Vi gjør det på onsdag, for da visste jeg det kom mindre folk. Så frimodig var jeg. Det var det første stegene. Men dåp hører med til omvendelsen. Men de som lar seg bli frelst, så skal man ta dem og undervise dem litt med det samme, og døpe dem, og fortelle, nå skal dere bli disipler og lærlunger, nå må dere komme i menigheten, skal vi undervise dere, den ånd som er her, og fostre dere. Så de blir en del av helheten. Altså, ikke sant, du ser, det er kommet for meg dette med fotballlag igjen, og der er det en coach, ikke sant? Og hvorfor? De trener jo hver dag, disse som er dyktige. Hvorfor det da? Jo, fordi at de skal bli sammensveiset, og for at de skal finne den plassen de skal ha på laget. Skjønner du, er ikke like god på alle deler. Nei, og Gud har kalt deg til en plass i legeme, men noen vil ha den, og noen vil ha den. Men du kommer til ro og blir glad når du kommer. Dette er min oppgave. Og en oppgave vi alle har, det er å vinne mennesker for Jesus. Vi har kalt det forsoningens tjeneste. 2. Korinterbrev 5. Han la i mitt hjerte forsoningens tjeneste, forlikelsens tjeneste til oss alle. Viktig for oss å være opptatt med Guds ord, men vi må være evangeliske. Høy! Hørte dere? Å være evangelisk er å bli brennende for å vinne andre for Jesus. Ja, og der har vi falt ut av så mange. Halleluja. Men når vi dro på den turen også, så var vi kraftig evangeliske, og det er budskapet Gud har gitt meg til Kristi kropp. Du kan jo preke fra mye. Og kroppen responderer. Dette må vi ha. Vi vil våkne opp. Vi vil vinne mennesker for Gud. Amen. Halleluja. Det er ikke stress i det, men det har med kjærlighet, og derfor har vi pinse. Pinse var utrustning til å føre mennesker ut. Thomas ble ikke igjen på Øvrestrand, og ville gjerne ha vært der og hatt 14 dager til, for det var så nydelig å være i Guds nærhet. Neida, men var med. Han sto med Peter på alle
De 11 sto sammen med Peter. Det var ingen som var misunnelig. Skal du være der i ilden igjen nå da, Peter? Vi har jo like mye å si, vi alle andre også. Og så skal du nå, du står frem der, at du liksom nå tar hele kaka. Jeg tar ikke kaka, sier Peter, det er kallet mitt. Amen, sa Jakob og Johannes. Thomas sa, halleluja, du er min bror. Jeg står med deg, jeg er glad i deg, så vi løfter deg opp. Og hva skjedde da? Den kooperative salvelsen, når vi er ydmyke, gjorde at 3000 ble frelst på den dagen. Og alle disse lederne, de mistet livet sitt, unntagen en, Johannes, som ble også pastor oppe i Efesus. Det var et bra sted å være. Amen, det var mye vekkelse der. Men det skal slett ikke dø. Det er jo klart det. Altså, bare tenk logisk da. Hvorfor døde Jesus på korset? Den smerten og den fornedrelsen, hvis alle skal gå til himmelen. Ja. Det er jo bare å tenke logisk, menneskelig. Han tok synd og skammen på seg, og han vil ikke at noen skal gå fortapt. Han har kalt alle til evig liv. Amen. Det var et fortapelsesbarn vi leser om. Det er det eneste vi leser om, og det er Judas. Og det grymmeste og det verste man leser om i det gamle testamentet, kan dere tenke med dem her, det var Absalom, sønn til David. Den er så tragisk av egoisme og egenkjærlighet og vil ha makt og vil sprenge ut sin far for å bli konge i Israel. Han tydde ingen midler, og derfor er det nettopp dette å leve i ydmykhet og sinnet vårt, at vi kan samarbeide med hverandre. Når jeg hører om Absalom, altså, det er nesten ikke tro at det går an å ha et slikt fall, og leve slik at han ville drepe sin far. Det er en himmel, og nå, det er budskapet til oss. Halleluja. Og Gud bevarer oss hver dag, for Jesus kommer snart igjen. Er dere klar over det? Kjell, er du klar? Vi vil være rede. Han kommer snart. Kommer han i natt? Kommer han i morgen tidlig? Vi arbeider mens det er dag. Halleluja. Vi har aldri levd så nær Jesu gjenkomst som nå. Har vi det? Nei. Og da bør vi jo være mer klar og arbeidsomme. Halleluja. Hvilket budskap. Og han vil ikke at noen skal gå fortapt. Det er så viktig for oss. Og så kommer det tredje. Utrolig. For Gud vet at den dagen dere spiser av det vil øynene deres bli åpnet. Dere skal bli slik som Gud og kjenne godt og vondt. Og her har vi budskapet på prekestolen mange ganger. Det er humanismens budskap. Vi gjør hva vi vil, for vi er guder selv. Vi råder over vårt eget liv. Kvinnen råder over sitt liv, mannen råder over sitt liv. Vi råder om å gjøre akkurat det som passer oss. Hovedbudsak i Pride. Ja. Og mye Guds menighet også. Vær god, betal din skatt, bra, fint. Gjør et arbeide, bra, fint. Det frelser ikke. Vi må bli født på ny. Og bøye hjertene våre for Jesus. Og ta imot ham. Det er en sånn forførelse i verden i dag, hvis du følger litt med og lever i fornyelsen av Guds ord, så vil du se det at det er at Gud må ta tak i oss. Halleluja. Vi har verdens beste budskap. Amen. Skjønner du, Bibelen er ikke satt at jeg skal kritisere den. Den skal forme meg. Ja. Danne meg, så jeg blir dannet av den himmelske Gud, så jeg blir en mann. Og du er en kvinne som Gud kan regne med, og som menigheten kan regne med. Amen. Det er viktig. Halleluja. Dannelse har med ydmykhet, godhet og mildhet, gjestfrihet, det er åndens frukt. Men da er det Guds ord som har dannet oss. Halleluja. Gratulerer. Her har jeg mange dannede mennesker. Men det er han som gjør det. Det er ikke at vi klarer å ta oss sammen til det. Nei, guddommelig tro. Det får du av forkynnelsen og følger Gud. Ingen av tro og alt dette har ikke med at vi prøver så godt vi kan. Det har med at vi innvier oss og gir livet vårt til Jesus. Gratulerer. Amen. Skjønner du, spiser dere av det tre der, så blir dere Gud lik.
Ikke sant? Hva er budskapet? Så bra at dere gjør det og det. Det er jo fint det. Men hvis de ikke da får høre at det er den, du hører ikke om den nye skapningen, og det at Kristus han bor ved troen i våre hjerter. Amen. Så når vi blir frelst, så overlater ikke Gud til at vi skal gjøre akkurat det som passer oss. Nei, da har vi kronet en ny konge i livet vårt, som heter Jesus Kristus, som ønsker å oppdra oss, lede oss, fylle oss, og så har han satt menigheten der med sine tjenere til å være med å hjelpe, styrke hverandre, be sammen, som jeg sier, gråte sammen, heia på hverandre, halleluja. Er ikke det fint? Det er så bra. Og så har vi en som daglig ber for oss, Jesus ber for oss alle. Og hyrdene ber for menigheten, og vet hvordan hver og en har det. Når det ikke blir for stor i Philadelphia, var det jo veldig vanskelig. Når du har en menighet på 2500 medlemmer, det siste jeg gjorde når jeg sluttet det her, så var det en dame jeg husker veldig godt, kom og hilste på henne. Og hun ville vel takke da, for å si, tilhører du menigheten? Så det er jo en annen side. Vel, der er vi de tre punktene. Hva er de tre punktene? Har Gud virkelig sagt? Forkastelse av fortapelsen og det humanistiske budskapet. Vi er bra nok, vi er gode nok, vi gjør det beste, betaler vår skatt og gjør det veldig bra. Selvsagt kan betale skatten sin, og det er jo helt klart. Og ha ikke mot noen mennesker, fint det. Jeg møter jo det når du driver og snakker med mennesker. Men så sier jeg, du må få tak i Jesus som er glad i deg og bli født på ny. Halleluja. Og hvem er vanskeligst å nå? Det er mange av dem som lever et bedre nesten liv enn oss kristne. Har du møtt dem? Etisk, fine mennesker. Du kjenner det. Og prøver å fortelle dem at de trenger frelse. Da må den hellige ånd komme sterkt. Halleluja. For alle trenger det. Amen. Takk og lov. Og så er det da videre her. Hva var det første spørsmålet Gud stilte? Jo, han stilte den til Adam. Hvor er du? Da tok han opp. Hvor er du, Adam? Hva mener han med det? Du skal jo passe på kona di. Ja, og nå har fallet skjedd. Og saken er at nå har dere gjemt dere. Hva har dere gjort? Ja. Hvor er du, Adam? Våkne opp nå, Adam. Ta tak i bønnelivet hjemme. Amen. Be og velsign familien din hver eneste dag. Halleluja. Du som er alene er viktig. Amen. Ta tak. Amen. Nå må du sjekke deg opp litt, Ranne. Hva svarer Adam da? Ja, altså, jeg hørte stemmen din i hagen, og jeg ble redd. Ja. Men er det ikke godt da, at vi i dag også kan se opp til Guds nåde? Tenk at Paulus, han kunne jo si at nåde er det jeg er, sånn. Og hans nåde mot meg har ikke vært forgjeves. Dog ikke jeg, men jeg har arbeidet mer enn dere alle, sier han. Amen. Og det Gud driver i dag, han roper kraftig på Adam. På mennene. Ja, for det er karriere og mye penger og mange ting. Vi trenger penger alle sammen. Og det er jo klart det at det kommer til å bli en krasj, venner. Nå profeterer jeg til dere. I det økonomiske systemet, hva blir stående? Jo, det er et folk som har bygd på Guds rikets prinsipper, hvor nådebanken er full hver dag. Lite med mat, lite med det. Han kommer og forsørger oss. Amen. Og det kommer en tid hvis en menighet får bygge sterkt, så vil de komme, de fra verden og kommunen og ordføreren, og spørre om hjelp. De hadde litt av det i Arendal på en annen måte. De kom, de opplevde når det var enhet blant oss, så likte de å være sammen med oss. Vi snakket ikke politikk, men de kjente de trengte frelse og nåde, og ville være gode mot oss. Halleluja. Vennesla. Og hele det området der har jeg også opplevd veldig mye vekkelse. Men nå er vi i Sion Vanse, og Gud, han har, hva har han? Veldig god og sterk visjon for denne menigheten. Halleluja. Det er jo helt klart. Han vil vekkelse i Vanse. Amen. Og så hva vet han vil? Han vil bruke deg.
Halleluja. Amen. Det er så bra. Tenk du, det er ikke snakk om alder, men det er snakk om denne brannen i hjertet. Og hva er det som står videre? Så finner vi jo ut av det som da skjer at de måtte gå gjennom vanskeligheter, kvinnens fødsel, og jobbe i ansiktsved, skal du ete ditt brød. Men så er det et veldig vers her da. Nå begynte vi litt sent, men interessant. I kapittel 3, vers 21. Du, venner, Herren er en fabelaktig skredder. Han er en fenomenal skredder. Han lager sånne dresser til oss, altså. Og kjoler til konen. Amen. Halleluja. Hva står det? Her har vi evangeliet i sin herlighet, altså. Herren Gud lagde kjortler av skinn til Adam og hans kone, og han kledde dem. Vet du hva? Herren har kledd meg i rettferdighetens kjortel. Rettferdigheten. Amen. Og vi kan lese klesskapet. Skal jeg gi dere det til slutt? Skal jeg være så gammel i dag? Skal vi høre det åndelige klesskapet? Det står i Nytestamentet. Han kledde dem. Han har kledd deg. Og derfor er det ikke noe rart når jeg står for speilet hver morgen. Hva sier du speil på veggen der om den kjekkeste gutten på Sørlandet her? Halleluja, du blir så oppmuntret. Hva? Slå det da. Halleluja, hva er det? Guds ord sier. Vi må ha tak i hva Guds ord sier. Halleluja. Følelsene våre går opp og ned, men hva sier Guds ord? Skal jeg slå opp i Kolossenserbrevet 3:12. Nå er jeg gammel altså. Men det lønner seg å være gammel. Vet du hva det står? Gis, så skal du gis. Halleluja, det er ikke noe som så spennende som Guds ord. Det kom deg jo ting av Kolossenserbrevet 3. Vi må jo finne frem her da. Kolosserne 3:12. Derfor må dere som er Guds utvalgte, har dere funnet det? Og så vil jeg huske på da, og så les og mediter på da disse, når du er her i Mosebøkene. Forbered deg til neste bibeltime, så er det kjent for deg. Derfor må dere som Guds utvalgte, helge og elske det. Så her kommer skredderen, hva vi skal ikle oss. Han klir oss, inderlig barmhjertighet, godhet, ydmykhet, mildhet og tålmodighet. Det er mange plagg det. Det er kaldt ute, men når du har på deg, hei, hei, her er jeg. Kle på seg disse tingene, så holder vi kulda ute. Gjør vi ikke det? Amen. Og så det bærer over med hverandre og tilgir hverandre hvis en skulle ha noe bebreide andre for. Slik Kristus tilga dere, skal også dere tilgi. Wow. Men for alt dette, kle dere i kjærligheten, som er fullkommenhetens ånd. Amen. Og det er Guds hellige ånd som fyller oss med sin kjærlighet, det å være ikledd kjærlighetens kappe. Amen. Det er godt å kjenne skredderen. Halleluja! Det er ikke lappelisa der, eller det er ikke lappverk, mener jeg. Det er så bra. Vi finner jo... Får vi anledning en gang, så skal vi undervise om hvordan presten og ypperstepresten var kledd i det gamle testamentet. Det var veldig flott. Men det går til det nye. Og tenk at vi er først og fremst kledd i rettferdighetens kjorte. Så når Gud ser på deg, Astrid, hver dag, så ser han, Astrid har aldri syndet. Jeg ser Kristus i henne. Amen. Hun er rettferdig og ren og himmelenverdig. Og så er det hvordan vi har kommet til helliggjørelse og gå videre. Men det er ikke bare Astrid, det er oss alle sammen. Er du rettferdiggjort og lever? Så derfor blir du glad. Har jeg fortjent det? Har du jobbet med det? Nei, nei, nei. Det er av nåde ved tro. Og da blir du ydmyk, fordi da takler du Gud. Tenk at jeg får være med i Guds arbeid i dag, i Guds menighet. Det skaper kraft og nåde hver en dag. Hva skal vi si videre, Kjell Ivar? Skal vi ta et vers til? Mer det?
Men tenk da på å være frelst. Amen. Tenk at tenk at Gud har gitt oss så mye lys om Golgata og det som er å ha denne boka her hver dag. Herre, jeg takker deg for Bibelen. Takker deg, Jesus, for denne boka. Takk at jeg en dag fikk høre evangeliet, Herre. Takk for det. Være rettferdiggjort og fri. Takk skal du ha for vennene mine her. Og takk at du leder også bønnestunden for oss i Jesu navn. Og folket sa takk og lov. Takk for at dere satt stille.